Dette Asbjørn Brekke Show. Og her han, Asbjørn Brekke. Hallo! Hjertelig mandag og velkommen til å få besøk her i Asbjørn Brekke Show. Jeg har så innmari god samvittighet om dagen, for jeg har begynt å trimme. Det eneste fysiske jeg gjorde før, det var å gå og handle, men så nærbutikken her litt vel nære, så det ble ikke så mye trim ut av det. Men derfor så meldte jeg meg inn i sånn treningsstudio. Så etter å ha handlet på lørdag, så gikk jeg innom treningsstudio og spaserte en halvtime ekstra på en sånn tredemølle. Det var ganske uvant. Nesten litt skummelt. Det er ganske vrient å holde balansen på en sånn mølle. I hvert fall når du går med 4 fulle bæreposer hjemme. Den feilen gjør jeg ikke igjen, så neste uke så tenker jeg nok at jeg tar den der ergometersykkelen i stedet, for da kan jeg bare henge posene på styret. Men nå er det bare å begynne å krible i magen, for nå begynner det! Bra! Det nærmer seg jul, så i kveld så passer det bra med litt sånn skikkelig julestemning her. Og det passer også bra, for det kommer en artist som er aktuell med ny juleplate. Og etterpå kommer racerbilsjåfør Petter Solberg, som er aktuell med... Ja, sikkert aktuell med nye julekapsler. Men først, her er hele Norges bidrag til Eurovisions høyeste 12-poengsum-vinnende gjennom tidene. Finalist, suverene vinner i Grang Alexander Pibak! Alexander Pibak! Hallo. Jeg er kanskje litt sent ute, men gratulerer med seieren. Det var helt fantastisk. Jeg kan liksom ikke tro at hele Norges Alexander Rybak sitter her. Men du er egentlig russisk, stemmer det? Jeg er født hviterusser. Hviterusser? Ja. Hviterusser, det har jeg ikke hørt. Hviterusser. Vil du ha litt å drikke? Nei takk. Nei? Du drikker ikke alkohol? Er det det som er hviterusser? En russer som ikke drikker? Akkurat, hviterusser. Du sier det, ja. Da vet vi det. Men Alexander Rybak, du har jo hatt en helt eventyrlig karriere, og du virker jo veldig inspirert av eventyr. Hele den der låta... Norske naturen og... Ja, og norske eventyr og hele... Altså at og du ligner jo litt på en sånn Ivo Caprino-figur. Ja. Men, og til og med den låta Fairytale, det betyr... Eventyr. Det betyr eventyr. På engelsk. Og den handler jo om at den handler jo faktisk om en heks. En heks? Jeg har hørt deg fortelle at den handler om en heks. En eks. Ja. En heks? Nei, en eks. En eks? Altså. Og det er bokstaven X? Det handler om en jente som jeg var sammen med før, en eks-kjæreste. Åja. Så du har vært sammen med en jente som var en skikkelig heks? Nå tror jeg du blander litt fantasi og virkelighet her, Alexander. Men du er jo ikke bare populær i Norge, du reiser jo hele verden rundt. Litt rundt her og der, ja. Ja, hvor var du sist? For noen dager siden så var jeg i Russland. Du har vært i Russland? Du er til og med populær i Russland? Ja. Det er ikke mange nordmenn som har klart å bli populær i Russland. Det er vel omtrent bare deg og Arne Treholt. Ja, for det. Ja. Det fikk jeg noe å tenke på, ja. Utrolig godt gjort. Men Alexander, mye av barndommen din gikk med til sånn øving og musikk. Så hvordan, jeg bare lurer, hadde du noen venner og leker og noe å koble av med da det hardkjøret? For du gikk jo på en skole. Hva het den skolen du gikk på? Altså Baratue. Baratue. Baratue? Det høres jo veldig hjerteskjærende ut. Hadde du ikke hatt noe... Ikke noe leker eller venner, bare hatt due?
Det er vanlig i Hviterussland at man gir ungen en due og en fiolin. Men hva het den skolen? Det heter Baradue Musikkinstitutt. Så du har bare hatt due og gått på en skole som heter bare due? Ja. Det er jo merkelige greier. Men du, jeg så deg forresten på Skavlan, og der fortalte du at du har en gal tilhenger som er så besatt av at hun følger etter deg hele tiden. Og det du har til og med laget en musikkvideo om en sånn gal fan. Vi kan før vi snakker videre, så kan vi se litt på den. Alexander, jeg interessert i deg. Ja, men jeg vil ikke gå for deg. Singing, ooh, ah, I love you, ooh, ah, you're way too young for me, but I don't Kan mind. du slutte å følge etter meg? Ja, unnskyld. Jeg beklager, jeg misforstod, for jeg trodde det var hun som fulgte etter deg, men det er du som følger etter. Her var det du som virket ganske... Det er en annen video. Det er en litt eldre sang, kan man si. Og det er en eldre sang? Åja. Akkurat så du har laget en gammel sang som handler etter... Så du har laget en gammel sang som handler om at du følger etter en dame, og nå har du laget en ny sang som handler om at du er så irritert fordi det er en dame som følger etter deg? Ja, man kan se det på. Ja. Jaha. Og hva, Det er karma, da. Ja. Kan det. hva slags dame er dette her? Hvor kommer hun fra? Det er en dame på 33-35 år fra Israel. Hva er det egentlig hun gjør? Nei, hun driver jo og reiser til Norge stadig vekk for å henge utenfor leiligheten til vennene mine og foreldrene mine og sånn, da. Ja, ja. Jo, men det... Ja, ja. Du får trøste, det kunne vært verre. Ok. Ja, du får trøste deg med at hun ikke har skrevet en sang og spilt inn en musikkvideo og reiser ut i hele Europa for å snakke om hvor koko du er. Jeg tror jeg tar et sånt glass likevel, jeg. Åja! Det skal du få. Takk skal du ha. Det var jo litt av en nyhet. Der gikk Alexander Rybak fra å være hviterusser til å bli vanlig russer. Det kan man se. Det var hyggelig. Ja. Litt av et TV-øyeblikk. Men du, har du mye kontakt med familien din i utlandet? For vi har en overraskelse til deg. På TV Norge de har nemlig vært og møtt en slektning av deg som gjerne ville sende en liten hilsen. Vi skal ta og sende en liten hilsen på det her. Det er spennende. Hello, Alexander. Det här är din onkel, your uncle, Sergej. Som sänder mycket hilsen, säger hallå! Vi är mycket nära, very close family. Så jag har också varit i confirmation för Alexander. Jag har varit. Yes, and he get a lot of present, you know, for confirmation. You get money and racer, machine racer, yes. But from Uncle Sergey, jag ger vid honom upplösbara Barbara. So yes, vi är mycket nära. I love him very much. So Alexander, thank you very much. You are talking to our day. We have very happy family. And remember, Tereshka model, Jeda Barbara Pateshka doll. I tell him when you fuck a plastic doll, no need for condom. So, all Russian saying. Greit. Etter 40 sekunders pause så skal vi fortsette programmet, men aller først så skal vi ha en 40 sekunders pause, og så fortsetter vi programmet. Greit. Alexander, husker du det gangen du var på Skavlan og du begynte å flørte med den der skuespiller? Lena Endre. Ja, hva var det du sa til henne da? Du sa at Hun var helt fantastisk nydelig, sa jeg. Og så sa hun at hun var alt for gammel for meg. jeg håper du kan være like hyggelig mot neste gjesten min her i kveld. For her kommer nemlig racerbilsjåfør Petter Solberg! Kjempestas å ha deg med. Vær så god. Ja, veldig hyggelig, veldig hyggelig.
Bjørn. Jeg skal ta den originalversjonen etterpå for deg. Men Petter, utrolig hyggelig å ha deg. Det er helt sånn, det kiler sånn i magen. Jeg får helt sånn flåklipp av Grand Prix-følelse bare av å se på det. Så vil du ha et lite glass? Nei, jeg kjører hjem, vet du. Jeg er Du kjører? sjåfør. Ja, jeg har vært sjåfør hele livet nesten, så jeg må... Ja, du klarer ikke å skille jobb og privat? Du kjører? Nei, det blir gærent. Da tar jeg helt av. Ja. Greit. Men du er jo vår aller beste racerbilsjåfør gjennom tidene, og du har til og med blitt verdensmester. Vi må jo bare se på noen bilder der som viser fra da du vant hele det rally-VM på her. Deilig! Det så jo ut som den champagneflasken her. Den har ligget i bagasjerommet i hele sesongen. Ja, jeg drakk ikke mye av den heller. Nei, men et lite tips når du skal åpne sånne champagneflasker er faktisk at hvis du holder litt på skrå og holder en hånd under, når du åpner, så spruter det ikke så fælt når korken går av. Det er synd å måtte sløse bort så mye god champagne. Ja, jeg har gjort mye av det også, for å si det helt ærlig. Så... Ja, men da husker du det til neste gang. Takk skal du ha. Men jeg så det var 2 stykker. Det så ut som det var 2 stykker inn i bilen der. Hadde du en passasjer, eller hvem var han andre? Ja, det kalles kartleser, kan du si da. Så han prøver å fortelle for meg hvor jeg skal kjøre hen, og bremse, og hvordan svingen fungerer. Jo, men du vet at på Claes Olsson nå så får du jo kjøpt sånn GPS-kartleser. Så du slipper å ha med en hel person inn i bilen. Jeg har prøvd det også. Det går ikke. Nei, du må lese bruksanvisningen ganske grundig. Men vi må snakke litt om idrettsgallaen. For der vant jo, du ble jo kåret til årets idrettsutøver. Ja, men er man egentlig idrettsutøver når man er racerbilsjåfør? Du sitter jo liksom bare dypt nede i en lenestol og strekker ut høyrebeinet. Det er et veldig godt spørsmål, altså. Det er det, men for min del så må du være i toppform. Du må være i toppform? Jeg og kartleseren. Ja, men det viktigste er vel at motoren er sprek og trimma. Den er også sprek og trimma, helt klart. Ja. Men du må være i toppform også, helt seriøst. Men Petter, du begynner jo å bli en veteran, men du holder på fortsatt... Vær forsiktig nå. Nei, men du begynner jo å bli en veteran, men holder fortsatt på for fullt. Vi kan jo se et klipp her fra årets sesong. Dette er visst fra Frankrike nå i oktober, hvor vi ser på Petter Solberg her. And here is Solberg now. Oh, but he's wide and off into the vineyards. I think he's completely lost his bearings, straight across and back into the vines and into a pole. He's actually knocked it down and... Det var jo... Jeg må jo nesten spørre, hva er egentlig pensjonsalderen for en rallybilsjåfør? Det så jo skummelt ut til deg. Var du alene inne i bilen, eller? Nei, jeg hadde med kartleseren som... Du hadde med kartleseren der? Som skulle... Var det han som ba deg tatt til høyre inn i vinrankene? Dette er ikke noen unnskyldning, men jeg kan ta en liten forklaring da. Du trenger ikke å unnskylde. Altså, når man først er på biltur i Frankrike, så er det jo hyggelig å se litt av det vakre landskapet. Men det var en ting som slo meg her. Hvis vi kan se det igjen på slutten her, få se på klippet der. For du gjorde jo litt skade. Her krasjet du inn i en sånn stolpe, som knekker. Og så ser jeg sånn, så kjører du bare videre så fort du kan. Du trodde ikke du ble filmet der? Jeg synes jo det er greit at man har dårlig tid, Petter, men jeg synes at du kunne tatt og lagt igjen en lapp med navn og telefonnummer. Så når du har eget jetfly, så har du råd til å gjøre noe for deg for det der, altså. Jeg kjører pent, altså. Nei, det tror vi ikke på. Men du, nå har det vært så utrolig mye snakk om bil. Nå må vi prøve å snakke om noe litt annet. For du er jo gift.
Og din kone, hva driver hun med? Ja, hun driver med bil i alle Hun norgesmester. driver med bil? Driver med bil, norgesmester i rally har hun vært også, så hun... Da tror jeg vi snakker om noe annet. Vi snakker om dine foreldre, for du har jo dine foreldre. Hva gjør din far? Han kjører lastebil, ja. Han kjører lastebil? Han har også kjørt- Da orker vi ikke å snakke om han. Vi snakker heller om din mor. Hva gjør din kjære mor? Hun kjører varebil. Men begge to har kjørt bilcross i 10 år, da. Så Men du har en sønn på 10 år. Han kan da umulig ha sertifikat. Hva er det han liker å drive med? Han ble faktisk 11 akkurat nå, men han fikk sin første bil når han var 5. Han har kjørt bil siden han kjører crosskart. Ja, nå begynner jeg å bli bilsyk her. Nå må vi... Nå tar vi en pause fra bilprat, men etterpå så blir det jul igjen. Da er dessverre straks programmet slutt, men det er jo snart advent, så vi må få litt julestemning her sånn. Alexander, kan du bare begynne å spille noe sånn her julemusikk? Sånn der. Bra. Og så Petter, kan du si noe på engelsk? Kan du si takk for i kveld? Kan du si takk for i kveld og ha en god adventstid på engelsk? Kan se inn i kamera her. Thanks for tonight and happy advent time. Perfekt. Jeg får så julestemning når du snakker engelsk, for det minner så innmari om den der julekalender på TV 2. Greit. Da kan du bare synge, Alexander. Så Petter, kan ikke vi ha litt juleverksted? Da kan vi klippe og lime litt, så sier vi bare... You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Julenissen kommer om 28 dager hjem til jul! Da er vi ferdig for i kveld. Takk for i aftens! Og alle kan si at du har vært grei, så tror jeg nok sikkert han kommer til deg. Julenissen kommer om 28 dager. Julenissen kommer